Ingen har råd til å miste sine data. Men dessverre har alt for mange ikke gode nok løsninger for backup. Kontrakter, e-post, regnskap, bilder og arbeidsdokumenter er uerstattelige. Alle data må sikkerhetskopieres jevnlig, og det holder ikke å oppbevare kopier på samme sted som originaler. Når du mister alle filene dine, oppleves dette som et uerstattelig tap. Men for bedrifter er det helt avgjørende å kunne gjenopprette sine data for videre drift. Dersom du eller din bedrift skulle oppleve tap av data ved krasj, diskfeil, tyveri eller brann, kan du raskt gjenopprette dine data med Fileflow Backup. Fileflow Backup fungerer som en forsikring av dine data. Å bruke Fileflow Backup er svært enkelt. Når programvaren er installert på din datamaskin eller server, velger du hva som skal sikkerhetskopieres, og deretter tidspunktene du ønsker. Når tiden er inne, vil dine data automatisk komprimeres, krypteres og overføres over internett til vårt datasenter. Etter hver sikkerhetskopiering mottar du en rapport på e-post. Alle nye og endrede filer blir kopiert stille og uten forstyrrelser i bakgrunnen. Filene blir ikke overskrevet, slik at du har opp til flere versjoner av samme fil. Krypteringen av filene oppfyller både nasjonale og amerikanske standarder. Filene oppbevares i et moderne og sikkert datasenter med kontinuerlig overvåking. Fordi du slipper å investere og drifte utstyr, unngår du faren for menneskelig svikt. Fireflow Backup kan brukes av alle, på alle operativsystem, og kan sikkerhetskopiere databaser, applikasjoner og mailservere. Datatap kan skje når som helst. Ikke vent til det er for sent. Kontakt oss i dag, så er dine data sikret i morgen. Fireflow Backup er din forsikring mot tap av data.